bittersøte teksten. Skal gammelt vennskap kverva bort og ikkje setja for? Skal gammelt vennskap kverva bort og det som ein gong var? Kom ta mi hand, min trugne venn, og gje meg dit til svar. Eg byter vin og glass med deg for det som ein gong. Wow, jeg liker vår versjon bedre. Nyttårsaften, 11.42.59. Jeg tror vi er klare. La oss ta en prøverunde. Cyborg, toast! Når jeg ser meg om i rommet, ser jeg en felles fortid, vidunderlig nåtid og en lys fremtid. Vi er mer enn venner. Vi er familie. For Teen Titans må våre bånd bli sterkere mens vi blir eldre. Langtekkelig, men søtt. Beast Boy, nedtelling. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah! Jeg munnvåker metall, ja! Starfire, midnattskysse. Skulle ønske jeg var hånden din. Raven, sang. Skal gammelt vennskap kverva. Flott! Jeg tror det er teksten. Titans, til nedtellingen! Godt nyttår! Jeg gleder meg til dette grusomme året tar slutt, så jeg kan starte på et bedre et. Nå gleder jeg meg faktisk til februaren. For første gang ser fremtiden vår lys ut. Det er nesten midnatt, Titans. La oss ringe inn det nye året. Jeg har det. Ti. Ti. Ikke enda, Beast Boy. Toasten min. Jeg er nødt til å si ord. Cyborg, Beast Boy, ta dere sammen. Ni. Kyssingen nå? Men vent! Nei, nei! Bare til meg! Men med smør og selvfølgelig! Kysse! Må kysse! Ja, vi elsker det Raven, til landet! Neste år. Januar. Mai. September. Ok. Vi har hatt enda et dårlig år, men i kveld er nyttårsaften, og vi kan snu det hele rundt! Neste år vil bare bli bedre. Er dere klare? Å, ja! Vi gjør det! Nei, nei, nei! Hva er det dere gjør? September. Desember. Jeg har god følelse med dette året, Titans. Bare gi opp, Robin. Vi vil aldri stoppe sirkelen av elendighet. Aha, skoene mine er... Så kanskje det er tid for å ta saken i våre leverflekkende hender og dra på besøk til de som er ansvarlig for denne uendelige sirkelen av elendighet. Der er de, tidenes mestre. Hvorfor har dere endret vår verden, Titans? Vi vil ha et godt år for en gangs skyld. Vi har det bare kjipt. Aldri å se på dere gjøre de samme feil år etter år er alt for gøy. Bra greier, veldig morsom. Da har vi ikke noe valg. Titans, go! Hva er det dere venter på? Kom igjen, slåss mot babyen. Jeg har ikke tenkt å slåss med en baby. Så slåss mot gamlingen, bare velg en. Baby, god lek. Respektere de gamle. Det vil ikke bli så lett å bekjempe meg, Titan. Ei, jeg trenger den for å stå. Du kan få den tilbake. Hvis du lover å gi oss et bra år. Ja vel. Nytt år, deres Titans. Yes, vi greide det. Godt nytt år!